Midt i det skodde land som heter Jeg, står det et gammelt veiskilt uten vei. Det står og peker med sin morkende pil mot skodde myrer og mot skodde mil. Jeg leter fåfengt etter navn og tegn. Alt er visket ut av sludd og regn. Der sto en gang det sted jeg skulle til. Når ble det borte, og når for jeg vill? Jeg famler som en blind mot dette ord som skulle vist meg veien dit jeg bor. Midt i det skoddeland som heter Jeg, står det et veiløst skilt og skremmer meg.